Hei, jeg heter Heilo. Jeg jobber som sykepleier her på Røymyr Bofellesskap og i tillegg ved Vestre Gulset. Her på Røymyr så har vi da 12 beboere som bor på hver sitt leilighet. Alle har sånn ulike vedtak fra Skien kommune. Og så har vi da mennesker med psykisk helse, som for eksempel som har diagnose schizofren, personlighet, forstyrrelse, bipolar lidelse og lignende. Da. Alle dager er ikke like. Vi jobber da som tverrfaglig med forskjellige helsepersonale. Så har vi da god samarbeid med andre partner da, som for eksempel fastlege og sykehuset og pårørende. Hvis jeg hadde fått den muligheten som nyutdannet sykepleier da, og kunne jeg ha ønsket å søke her på Røymyr og Vestre Gulset bofellesskap, fordi her kan du da bruke din kompetanse til å utvikle deg med faget. Her jobber vi da mest med miljøterapeutisk, etisk og ulike utfordringer da. Vi er opptatt av å utvikle relasjon med vår beboer for å komme i posisjon. Det er nøkkelen for å jobbe med de menneskene da. Her er det mange flotte kolleger som brenner på faget og prøver å hjelpe de menneskene som trenger grunnleggende behov. Jeg som sykepleier har da jeg ulike oppgaver. Jeg er med å risikovurderinger og andre problemstillinger. Så har jeg da som sykepleier ansvar for medisiner. Legger du setter og endrer medisiner på kosttokk og setter injeksjoner da, som til vanlig. Er det noen sånn nyoppstått hendelse, så er jeg med å ta vurderinger der.